Ja, Thomas, dere er i gang igjen etter en liten pause. Hvordan var ferien for Thomas Dahle? Og den var veldig fin. Jeg var med familien og var Norges ferie, som sagt, og det var veldig bra. Ja. Hva har du gjort for noen ting der borte fra og fra på tur? Nei, vi for, det var noen to små barn, så da var det litt badeland og Hunderfossen og litt sånne ting, så det er kvalitetstid. Ja. Hvis du ser litt tilbake i tid, så var det bortekamp før ferien mot Gran Bodø. Det endte 6-1 til Trondheimsjøen. Hva synes du om den kampen, eller hva tenker du om kampen nå? Det er jo en kamp som er vanskelig. Vi vet at Gran ligger tett og kompakt og stenger om og venter på kontringsforsøk. Så, og så har vi en liten plan B på at vi skal være litt mer direkte og lykkes veldig bra med det. Og etter hvert så må Gran litt fram, og da får vi de rommene vi ønsker oss og klarer å utnytte på en veldig bra måte. Så det er vi veldig godt fornøyd med. Hva som var bra, og eventuelt hva som var dårlig på deres side da? Nei, som sagt, jeg synes at vi er veldig effektive. Vi skårer over 4 mål på de cirka 10 minutter, så det er jo, det tror jeg er stort siden vi har gjort. Så det er jo det er vi veldig fornøyd med, og endelig på en måte kunne gå inn til pause og har egentlig punktert kampen. Så det handler da om at vi, så synes jeg at vi er dyktige til å holde fokus i andre omgangen også, og fortsette å slippe Gran minimalt til. Hvis jeg skal være misfornøyd med det, så er det noe vi snakket om, og det var at vi skal være i enda bedre balanse når vi er i angrep mot eventuelle kontringer. Og Gran kunne med litt mer tur og dyktighet og straffe oss på en par anledninger der, så det må vi få jobbe med. Ja, hvis du ser, vi snakket jo om det før vi tok ferie, at hvis du ser under vårsesongen rett, så var det litt sånn ujevnt og litt sånn litt bølgedaler. Men det var vel ganske greit å få avsluttet av sesongen med 3 poeng og stor seier. Ja, helt klart. Det gjør veldig godt for oss. Det gir en god selvtillit, og vi får senket skuldrene litt. Og vi har fortsatt heng på midtsjiktet, og det er viktig for oss. Har vi med tap mot Bodø, så har vi liksom på en måte hektet litt av. Nå klarer vi oss fortsatt fast, og det er det vi skal jobbe med å gjøre nå i høst, og forhåpentligvis å kunne klatre noen plasser opp. Så det var en fin avslutning på våren. Ja, hvis vi ser en uke fram i tid akkurat i dag, så er det Lillestrøm som er på besøk. Det blir naturligvis en helt annen kamp, men hva tenker du om denne kampen neste fredag? Neida, det er som du ser. Det blir jo mot serielederen Lillestrøm. Per nå det beste laget i Norge, så det blir nok en stor utfordring som vi på en måte både gleder oss og gruer oss til. Vi får målt oss mot de beste, og det trenger vi. Vi trenger å få referanse, så det blir veldig spennende. Ja, hva som skal til da, og er det en mulighet for å ta poeng mot LSK? Ja da, det er det alltid. Det er det i alle kampene, selv om Lillestrøm er store favoritter, så det er absolutt mulig å stjerne seg noen poeng. Og det skal vi selvfølgelig gjøre hva vi kan for å få til. Så det blir spennende. Ja. Vi står igjen. Uten å vite seg av klosten, tror du høstsesongen 2017 blir for Ørn sin del? Ja, det er en ambisjon om at vi skal prester minst like bra som vi har gjort i vår. Nå har vi jo fått inn 2 nye spillere som gir oss litt flere strenger å spille på, så det er vi spent på hvordan det slår ut. Forhåpentligvis positivt, så det, ja. Da sier jeg tusen takk, Marsha, og lykke til mot LSK. Takk for det.